her har jeg fått med meg Heidi Svartskjønli, tolken nå som vi skal intervjue, altså Mikael Bener fra Israel. Velkommen. Thank you for the invitation. Ja. Takk for Glad to be invitasjonen. here. Ja. Det flott å være her. Ja. Du pastor for City of Life i Sederot. You are pastor in City of Life in Sederot. Yes, it is in the Gaza envelope. Det I Gaza det utvikler seg. Kan du fortelle hvem du Can you tell about who you are? Yes, how you said, my name is Pastor Michael Biner, and with my wife Dina, she unfortunately not here today with me. We are pastoring a congregation called City of Life, and together with it is also ministry. Jeg Michael Benner, og sammen med kona mi så vi da pastor I City of Life I Sederot. Tell me the last part. Yes, and it's also the ministry for outreach, the people. Ja, og det også en tjeneste som når ut til mennesker. Ja. Yes. Du bor ved grensen til Gaza. Hvordan opplevde du 7. oktober? You live by the border of Gaza. How did you experience 7th of October? Yeah, first of all, we need to understand that we live in the Gaza envelope for so many years. Dere må forstå at vi har bodd I Gaza for mange, mange år. Our ministry started in the year 2000. Vår tjeneste startet I 2000. Which means we live with the rocket shooting for so many years. Så vi har levd med disse rakettskytingene I så mange år. Because the story of Hamas terroristic actions, it's not story of October 7th only. Ja, historien med Hamas og terrorismen, der ikke bare en historie om 7. oktober. It started many years ago. Det startet for mange år siden. And Hamas proclaims that they want to do city of Sderot, city of death. Ja, de ville at det skal dø ut Sederot. And this why our ministry called City of Life, because Det derfor vår tjeneste heter City of Life, altså byen til av liv. because we want to proclaim life instead death, For vi vil proklamere liv I stedet for død, and blessing instead cursing. og velsignelse I stedet for forbannelse. During many years, for example, from 2001 up to 2009, the terrorists from Hamas sent rockets in daily base. Ja, siden 2000 til 2001 så sendte Hamas raketter på daglig, And tried totally destroy their city. og prøvde å totalt destruere byen. Some statistics say that for year 2008, Ja, noen statistikker sier I 2008, the population of the city of Sderot came down for 30,000 residents. at byens innbyggere gikk fra 30 000 innbyggere. Number of rockets was shooted only by this city was about 13,000 rockets, which means one rocket by one person. Ja, det var 13 000, og det var skutt opp en rakett per person. But with all these circumstances, we never left the city. We never been evacuated Men selv I disse omstendighetene så har vi aldri evakuert byen. because we saw how amazingly God protect the city. Vi så hvor fantastisk Gud beskyttet byen. Rocket exploit everywhere, but between the buildings, like not get to the targets. Of if get to the target, people by rockets away survived. Ja. Og vi så hvordan rakettene enten traff imellom bygningene, og hvis de traff bygningene så overlevde de folka der mirakuløst. So, but October 7th, it was something new for us. Men 7. oktober var noe nytt for oss. New experience. En ny erfaring. On the morning of October 7th, it was a siren På morgenen den 7. oktober så gikk en sirene. at 6:30. 6:30. Because of the rocket dangerous, and we have only 15 seconds from the time of the siren up to the time you must be in the safety room. Ja, på grunn av den faren med rakettene så tar det 15 sekunder fra sirena går til du må være I trygghet. We have bomb shelters everywhere.
Vi har bombesikre rom overalt. Every apartment, every home, every bus station, every 300 meter in the city of Sderot, we have bomb shelters, boxes. I hvert hus, i hver leilighet, ved busstoppet, hvert 300 meter så har vi bombesikre So, for rom. example, we have 2 boys Så for eksempel, vi har 2 gutter. in age 12 and 11, De er 12 og 11 år gamle. and they have 2 rooms, but sleep in one room because it's only one safety room in the apartment. De har 2 rom, men de sover på ett rom, for det er bare ett rom som er trygt. So on October 7th, we went to the bomb shelter. Our children already slept there. Ja, så 7. oktober så gikk vi til bomberommet, og barna våre sov allerede der. And with my wife, and after 10 minutes, because this is the military rules, you must be in the safety room for 10 minutes after the siren. So we finally get out. Ja, på grunn av regler så må vi være der i 10 minutter etter at sirena har gått. Og når vi kom ut, To our living room, and we don't believe to our own ears what we hear. og vi tror ikke hva vi hører. We hear a proclamation of Allah Akbar. Allah Akbar. Vi hører en proklamasjon Allah. Allah Akbar. Ja. So, and my wife watched over from the window Og min kone, hun så ut fra vinduet to understand what is going on outside. og lurte på hva som foregikk ute. Maybe it's some children, I don't know, make such a game or something like that. Kanskje det er noen barn som driver og leker eller noe sånt. But she said, listen, it's some guys with the guns, with the machine gun. Så sa hun litt, det er noen menn med maskingevær. And first we thought maybe some, I don't know, gangsters or something like that. But then we recognized that it's the terrorists. Ja, vi trodde først at det kanskje var noen soldater, men vi så at det var terrorister. And when she understand it, she said, and we hear the machine gun shooting first time in her life. Og vi hørte for første gang maskingeværene skyte. And my wife cried and said, lay down fastly. Og kona mi gråt og sa, legg dere ned med en gang. Because terrorists start to shoot over the windows. Og for at terroristene begynte å skyte gjennom alle vinduene. So, and in this moment we start, first we understand that bomb shelter not help us anymore, not protect us anymore. Så først så forstod vi at bomberommene ikke ville være til hjelp for oss lenger. For easily those guys will get our apartment and only God will protect us. For at disse mennene ville fort kunne ta over leiligheten vår, og bare Gud kunne beskytte oss. And we start to pray. Og vi begynte å be. You know, for us believers in the city of Sderot, to pray over the fear time, it's something another for other people. I will tell you an example. When the rocket alert is louded, so we never pray for ourselves. We pray for protection for Israel, for city of Sderot, because when you start to pray for yourself, you immediately get into the fear. That means into the trauma. Ja. Når dette her begynte å skje, når de begynner å be i Sderot, de ber ikke for seg selv, de ber for Israel og for beskyttelse. For med en gang du begynner å be for deg selv, så kommer frykten. But this time, when we recognize that terrorists outside, we start to pray for ourselves. It was real fear. Men denne gangen, når terroristen stod utenfor, så begynte vi å be for oss selv. So we heard a lot of shootings outside, and then we start to hear voices of people. Så vi hørte ganske mye skyting ute, og så begynte vi å høre stemmer av folk. How we understood they killing outside people who are outside. Og vi forstod at de drepte folk som var ute. After several time, we received very hard pictures from our friends by the, WhatsApp. Etter ganske lang tid så tok vi imot veldig sterke bilder fra en venn av oss gjennom WhatsApp. In the bus station, about 20, maybe 50 meters from our home, is a very bus station where our children getting school bus every morning, a lot of bodies. Ja.
Ved en busstopp bare mellom 30 og 50 meter fra der vi bor, så hvor mange barn tar skolebuss på morgenen, der var det mange døde mennesker. A bus stopped in the time of the siren at 6:30 in the morning on October 7th to give to the people get out from a bus and get into the bomb shelter. But in this very moment came Hamas terrorists from our yard to the bus station to kill people because they knew that on the siren everybody will run to bomb shelter and bomb shelters in every bus station. Klokken 6:30 så stoppet bussen for å slippe av folk for å komme seg ned i bomberom. Men disse terroristene kom fra vår bakhage og mot denne busstoppen og skjøt ned folk som kom dit, for de visste at de kom til å gå av der og ned i bomberommene. So, and then they killed everybody who drew cars, walk with a dog, or some drive some bikes on Shabbat. Some people, yes, coming outside and by Shabbat also. Ja, og det var folk som gikk tur med hundene ble drept, og syklister, og ja. Alle som var ute ble drept. And part of the killed people from this bus, it was a bus who went with elderly to Yam HaMelech, Dead Sea. In this morning, it's Shabbat, day off, people like make a nice time. So when they killed elderly people. Ja, denne morgenen så denne bussen som kjørte, den fraktet eldre da til et sted hvor de skulle ha det koselig for det var Shabbat, og alle ble drept som gikk av den bussen. Part of them we knew because of our humanitarian projects. Mange av dem kjente vi til på grunn av våre prosjekter. Some of the women, it was our friend. Noen av damene var venner av oss. Who unfortunately was killed. Som dessverre ble drept. She received the Lord 2 weeks before. Hun tok imot Jesus 2 uker tidligere. By my wife Dina. She preached. Dina. So, and it's so sad. Det så trist. But now she's with the Father. So, and how we understand that only God protects us from this situation. Så sånn som vi forstår det, bare Gud beskytter oss fra denne situasjonen. Why they not get our houses, I don't understand why. It's like... Ja, hvordan de ikke får tak i husene våre, det forstår vi ikke. To see the death and everything nearby you, but it don't touch to you. Ved å se døden rundt deg, men det rører ikke deg. We really feel that God did to the death be blood. To our side. Ja, vi føler like in the Passover. Like in the time of Passover. Ja. Han sier at han føler at det som påske med jødene, at det blodet, det beskyttet dem. Ja. And then came Israeli army. Og så kom den israelske hæren. Listen, it's like in a movie. Det som i en film. We saw a lot of pictures from Judea and Samaria territories and how our army working there, but never experience it and be a part of this movie, be an actors inside of it. Ja, vi ser jo mye av hva som foregår i Judea og Samaria og sånt, men vi har aldri vært med og se hvordan det foregår. And we live behind supermarket Rami Levi. We live behind a supermarket called Rami Levi. Ja, vi bor rett bak et supermarked som heter Rami Levi. So, and the terrorists get into the supermarket and our soldiers came and they start to shoot each other. So it's terrible. Ja, disse terroristene gikk inn i dette eller denne butikken, og så kom soldatene våre etter, og de begynte å skyte på hverandre, og det var helt forferdelig. Then, after soldiers clean the supermarket, they come to check the stair rooms in the houses. Ja, etter at de har renset supermarkedet, så kommer soldatene ut og så sjekker rundt i trappeoppgangen. And again, Dina, my wife, she watching over the window and she said, listen, maybe the terrorist outside of our door. I said, how you know? How you get know it? Ja, Dinas kona mi, hun sa at kanskje terroristen utenfor døren. And she said,
look at that, and the soldiers, our soldiers, Israeli soldiers, staying in a line, making a line. The first soldier, second one, third one, and now 10, 15 soldiers stay in a line and lie a weapon on the shout of first one, second one, and exactly like in the pictures of Judea, Samaria, they stay like that, ready to attack. They just check, but she didn't recognize it because we are regular people, we civilians, and she said, "The terrorist is here." Han forteller at soldatene sto på rekke kanskje 10-15 etter hverandre, klare til å attakkere. Og min kone og jeg, vi er bare vanlige mennesker, så vi vet ikke hvordan dette her egentlig foregår. Så derfor var hun sikker på at terroristene var rett utenfor døren vår. So our youngest son got fear inside so strong, he started to cry. Og vår yngste sønn ble så redd at han begynte å gråte. And hold mom's hand, 11 years old. Not so small, 11 years. Hold the hand of mom for 3 days. Even sleep visit, going to a washroom visit, everywhere. Because he afraid that maybe he will be alone. And terrorists get and kill the parents. Og han jo ikke noe liten unge lenger, han 11 år. Og han holdt mamma sin hånd hele tiden. Om han gikk på do, sov, uansett, for han var redd for å være alene, og kanskje terroristen tok foreldrene. So we cancelled our congregational meeting because it's a Shabbat. Normally at 11 a.m. we have the meeting. Så vi var I menigheten for at det var Shabbat, og normalt så hadde and we try to gather people through Zoom conference. Så vi prøvde å nå Gaza-mennesker gjennom Zoom. And there was a miracle for us because from 11 a.m. till 12:30, no sound louded outside, and we held our congregational meeting for 1.5 hours. Og det var et mirakel for oss, fordi at mellom 11 og 12:30 så var det ingen lyd ute. Så It was full of God's presence, and when I stopped to preach at 12:30, at this very moment, the electricity shut down. Guds nærvær var nært, og jeg sluttet å tale klokken 12:30, 1.5 hours. So it's a miracle. Og tale, og da gikk strømmen. So, and then we don't have electricity for 2 days, and no connection, any connection, no phone, no mobile, no internet, you any connection have, and the last message you received from government, not get out from your apartment because of the dangers of the terrorist. This is last one, and you sit in the quiet. Vi hadde da strømbrudd I 2 dager, ikke noe mobiler, ikke noe internett, ingenting. Og beskjed kom ikke ut fra noen steder. What is going on with your church members? What is going on with your relatives? What is going on with your friends? If they alive or not? You have no idea because get out you don't allowed, and to call you have no opportunity. So it was terrible to sit without electricity and fear, and without any connection. When det var veldig vanskelig, fordi at du fikk jo ikke lov av regjeringen å gå ut. Og vi hadde ingen mulighet til å finne ut hvordan det gikk med våre venner og familie, om de var I live, eller hvordan de hadde det. Så det var veldig ille. Also on 6:30, when we saw the terrorist and we tried to connect emergency in the police, nobody answered us because how we know terrorists captive the police station and killed all the policemen. 22 policemen were killed in the city of Sderot. Ja, klokken 6:30 så vi terroristen, og vi prøvde å kontakte politiet og sånt, men terroristen hadde tatt politistasjonen, så 20-30 politimenn var allerede drept. And the building of police totally destroyed by IDF because terrorists get in to the police station. So finally we decided to destroy all the building with them.
Ja, og politistasjonen nå ødelagt av IDF fordi at terroristene var der inne, og vi fant ut at vi skulle bare destruere dem med dem inni. So this is the real fear when you understand nobody helps you, and your hope now for yourself, only for God. Ja, det situasjonen nå. Det eneste håpet du har for deg selv, det Gud. So finally, after 3 days, when connection came back, Så til slutt etter 3 dager, når da vi fikk opp da muligheten til å and government sent us some message that it's allowed to get out to buy some food because the supermarket will be open for 3-4 hours. Ja, og regjeringen ga ut en beskjed om at det var lov å dra ut nå for å kjøpe seg noe mat, og at butikkene ville være åpne i 2-3 timer. First time in our lives we decided left the city, evacuate ourselves. Så for første gang så fant vi ut at vi skulle forlate byen og evakuere oss selv. And we call everybody, Og vi ringte alle sammen. our church members, Våre menighetsmedlemmer, our friends, våre venner. please leave the city. Vær så snill å forlate byen. Don't wait for nothing. Ikke Just vent if you noe. have a car, left. Hvis du har en bil, bare forlat. When we decide to left, Når vi bestemte oss for å forlate, many families and all of them with the children from our congregation, they said, when you go, we can go with you because we won't be nearby you. ja, så når vi dro, så var det mange av våre medlemmer med barn og alt mulig. Hvis du drar, så kan vi dra, for vi vil være i nærheten av deg. At this moment was a rocket alert. It's October 9 at 4 p.m. Ja, på dette tidspunktet så gikk sirenene for et rakettangrep igjen. Listen, the terrorists from Gaza, Terroristene fra they Gaza, get know that supermarket will be open de fant ut at supermarkedene ville være åpne, and they shoot especially at points of supermarkets. og de skjøt spesielt mot supermarked. The one supermarket called Sufersal, the rocket hit there, but not to the building. Et supermarked, People survived by miracle. det var et av supermarkedene som ble truffet, ikke direkte på bygningen, men folkene som var inni der overlevde ved et mirakel. A second one, Rami Levi, this what we leave behind them, a rocket hit to the building. Ja, og dette supermarkedet Rami Levi, der traff raketten bygningen. And we have pictures, but not in the windows, in a pillar of the building, like a big windows right there and left of it, but the rocket exploded exactly in a small pillar like that. Ja. And everybody survived. It's a miracle, guys. Og i denne Rami Levi så traff faktisk raketten rett i bygget, men den traff mellom vinduer på en sånn stolpe som var der, og eksploderte på den, og alle overlevde. At this moment, I get to my mom's house. She 87 Holocaust survivor. To get her out, come with us. At this very moment was a rocket alert, and rocket exploded on the roof of home of my mom. And we've been there in the building. Jeg dro da til min mor på det, akkurat når dette her andre skjedde, og da traff det en rakett på taket på bygningen til der min mor bor, og hun en holocaust-overlever. Så. Part of this rocket damaged her car. En del av denne raketten ødela bilen hennes. So it's a real war. Hamas fight only civilians. This is the goal of Hamas. Ja, virkelig krig, og Hamas, de slåss kun mot sivile. Det bare sivile. So, and finally we left, many people from Sderot left. We looked for an area and we came to area near Jerusalem called Shoresh in Judean Hills. Ja, vi forlot da Sidrot og kom nær da what was the hill? Shoresh is a name root. Root. Det Like a navnet root. en rot. Ja, jeg har røtter. Så vi kom dit og slo oss ned der. And most of the church members moved with us. Og flesteparten av kirkemedlemmene flyttet med oss. And we came with no idea for how long this
fun vacation for a week, 2 weeks, 3 weeks. Nobody knows. Vi visste ikke hvor lenge vi skulle være på denne ferien. 2 uker, 3 uker, 4 uker. There were a very nice yard outside, and we start to get our meetings every day in the yard outside, just outside. Ja, det var en veldig fin hage utenfor, og vi startet å ha våre møter der hver eneste dag. Finally, the hotel agreed with us to set a long 12-meter long tent. Ja. So Og til slutt så sa hotellet at ja, vi setter opp et telt her, 12 meter langt telt. yes, and it's amazing how God first protect us, Det er utrolig hvordan Gud først beskyttet oss survived us, og lot oss overleve. and finally take care over the congregation herself, because we start our meetings every day in this tent, prayer, worshiping. So it's so amazing. Og hvordan han tok vare på menigheten. For at vi har startet våre møter der, bønnemøter og lovprisning og ja. It's hard, but God prepared everything. He knew in advance. Det er hardt, men Gud han har forberedt alt, for han visste på forhånd. Men hvordan er situasjonen deres nå? How is your situation today? Good question. Godt spørsmål. What is today for us? Everybody lives, try to plan your schedule, your months, your quarter, half year, even year. We live one day, really one day. We don't know when we come back from the evacuation. So, first of all, we start to come back to the city because not everybody survived from the city. Part of the people stayed there, about 5,000. So, and as a congregation, because most of us come to be with any business, Han sier at veldig mange av oss tar jo og forbereder halvt år, kvartal og kanskje et år. Men vi lever dag for dag, og vi har begynt å komme tilbake til byen. Og det er ganske vanskelig, for at det er mange av oss som ble igjen. Av 5,000 mennesker ble igjen, og det er mange av oss som ikke har overlevd. we start come back to the city of Sderot and look for people who in the need. And we recognize that it's a lot of people because the supermarket works only an hour or few hours a day. So, and in a constant way, we start coming on weekly base and take care about many families, bring them food from the supermarkets. Vi har kommet tilbake til da Sderot og begynner å se hva vi trenger å hjelpe dem med. Og vi ser at det er veldig mye som trenger hjelp, fordi at supermarkedene er ikke så mye oppe, og hjelpe med det vi får til da. And God gave us to do amazing projects and have an amazing fluent in the city during this time. Ja, og Gud har gitt oss et fantastisk prosjekt som gjør noe for byen i denne tiden. So until today, we're coming back to the city. Så i dag så kommer vi tilbake til byen. But now the evacuation, like an official way, ended. Ja, når evakueringen offisielt sluttet. The war, it's no end. Men krigen har ikke sluttet. Haven't yet end, but evacuation, yes, and people start to come back to the city. Ja, så krigen er ikke slutt, men evakueringen er nå over, og folk har begynt å komme tilbake til byen. So most of the people from our congregation coming back this week, getting their homes. Så de fleste i vår menighet kommer tilbake denne uken for å komme inn i hjemmene sine. So this Shabbat it will be last meeting of our congregation in the Shoresh. And then we are moving to the city of Sderot. Så denne shabbaten som kommer nå, så blir det siste møte vi har i dette teltet. Ja. Wow. Helt til slutt her nå, for nå går tiden fort, men menigheten din hjelper med mat og utdeling, og vi skal se noe bilde nå, så hvis du kan fortelle litt om det. Yeah, your congregation is helping with giving food out, and we're going to show some pictures now. Can you tell us about it? Yes, sure. For many years, we working for outreach people of city of Sderot, city of Nitivot, city of Ofakim, Gaza envelope settlements.
Ja, vi jobber mange plasser rundt Gaza med å dele ut mat og ja, jobbe med forskjellige ting der. So those projects is not new for us. Så disse prosjektene er ikke nye for oss. We not came only because the need there, but also because we have a good experience for so many years. Vi kommer ikke bare fordi at det er en trengsel der, men det er også en god erfaring for oss. Helping elderly Holocaust survivors, single moms, Å hjelpe eldre som kommer fra å overleve holocaust og enslige mødre, new immigrants, needy, nye migranter, de som trenger with hjelp. different projects, not only some food, but real help, even the home renovations of home stuff, homeware, everything. Ja, ikke bare ved å dele ut mat og sånn, men med forskjellige ting som de trenger da, renovasjon av hjem og forskjellige sånne ting. For many years, we are holding a special project of consultations, people who have PTSD, post-traumatic effect. Ja, så mange ganger så har vi da konsultasjonstimer for folk som har da posttraumatisk stressyndrom og kan prate med dem. We have 2 generations of children who grew up with trauma. Vi har 2 generasjoner av barn som har vokst opp med trauma. So, and now, because we have connection, I see those pictures and I love it. Yeah. I know many of these people. It's not new people for us. So, because of the connection with the city during the years, during our programs, we do. It was for us easy to start just bring some short announcement one time and people know who we are. We are here. Ja, mange av disse menneskene som vi ser her nå, det er ikke nye mennesker for meg, og vi har jobbet mye med dem, og det var bare nok for oss å si at hei, vi er her. Yes. Og det, So, and we recognize that people who left in the city, in the mainly, is elderly, og vi så at de fleste som forlot byen er eldre, who don't like to lose their environment, and this why they don't get out from their homes to evacuation. beklager. De som ikke forlot, det var mest eldre, for at de ville ikke gå vekk fra det de var kjent med. Nei. Even supermarkets work, but no transportation there, no help there, and a lot of fears there. So, and there we are trying to raise volunteers, even from other churches, friends from all Israel believers, come to us, get to the city, help us, let's buy something and go to the city of Sderot. Ja. Og supermarkeder er kanskje åpne, men det er ikke noe transport for noen busser og sånt, så så vi har bedt venner fra andre troende og Ja. forskjellige menigheter om å komme og hjelpe oss. Every week till today, we are doing 100 families. That means the family is not one person. Sometimes it's more. Yeah. Some 3, 4, 5. It's depend. Sometimes it's one when it's elderly, but in the many, yes. Ja, noen ganger så hjelper vi kanskje 100 familier. And people saw this love in the many. They ask, why do you do it? Og mange så denne kjærligheten og spurte hvorfor gjør du dette? And we start talking with them, and we really want to show the love of God to them. Og vi Love in action. Ja, vi startet å prate med dem, og vi virkelig ville vise Guds kjærlighet i aksjon. We recognized for us that people were so open, and the first need they have is to talk. To talk. Ja. Det viste at folk var så åpne, og den første trengselen de hadde, det var å ha noen å prate med. Yes. Ja. Wow. Veldig sterkt også. Nå kan du få 2 minutter, og du kan snakke inn i kamera og fortelle at for vi skal jo ha innsamling. You can have 2 minutes now to talk into the camera, because we're going to have a race for money. Yeah, and first of all, guys, I really thank you for watching this program and interesting for Israel, and especially for the Messianics there, because the scripture says that God through Christ did as one new man. That means Gentiles,
in Israel, and we need to understand is a truth, Bible truth, that we won in the Christ. And when the Christians work with the Messianic, that we all Gentile Christians and Jewish Christians, or Gentile Messianics and Jewish Messianics believing in Messiah, when we really cooperate to work together, that this prepare way for the second coming of Messiah Yeshua. So your help is so valuable and making for us a big ability to guide us people and have a strong fluent for God. This also provoking an persecution to our side from the side of ultra-Orthodox, but even those circumstances, we see how God in amazing use people like you working together with us during these projects. But even more, when you stay in the prayer for Israel and for Jerusalem, maybe you're not there, but when you asking peace for Jerusalem, you asking our lives. So I really want to thank you and bless you, dear friends, and shalom. I invite you to visit Israel and especially the city of Sderot, the Gaza envelope. This is the biblical land of Judea tribe, so please come, because the salvation by the Bible, by the scriptures, will start it from land of Judea. Vi bare takke dere for at dere med og støtter Israel, og at dere... Han snakket om det at det veldig viktig å være med I bønn, og at dere med, og det at dere med og gir, det hjelper oss I vårt arbeid I Israel og I Sderot. Ja. Sderot. Let's say it together. Sderot. Yeah. You're doing good. Thank you. Og han vil bare velsigne alle og takke alle for at dere med. Ja. Tusen takk for at du ville være med her I dag. Gud velsigne deg. Thank you very much for being here and God bless you. God bless you. Ja.